Hei og velkommen til min kanal. Oksi kan litt om alt. Det for folk som liker naturen og bruker naturen. For folk som liker sunn livsstil. Og i dag skal Oksi tilbringe tid i hagen sin med sin assistent. Dette er fint vær, og det er på tide å høste kryddene. Dette er sitron med lise, og jeg skal høste det andre gangen i år. Og nå er det slutten av september. Nå er det på tide å ta det. Da kommer regn, det kan bli etterlagt. Det må være turt, fint vær når jeg skal høste. Og der borte, det har jeg oregano. Det også har jeg høstet i år, en gang før i juni. Nå skal jeg høste andre ganger siste. Og det er veldig perfekt tid, fordi de har blomster. Og da er det veldig perfekt å høste det. Det er tørt og fint vær nå. Nå kan de ta siste høsting. Dette er til Jan. I år var ikke han veldig stor den andre gangen jeg har høstet før i juni. Jeg ser at de høyt ned. De er veldig tørre og fine. Jeg trenger ikke å vaske det, for det har stått i min hage. Ingen skit på dem. Melise, det er flere årlige planter. Og jeg planter ikke det hver år. Jeg ser det helt ned. Og det kommer neste år. Disse melissaplanter har jeg kanskje den 3-4 år. Og det kommer hver år ny igjen. Sitronmelise har alltid vært brukt for å styrke humøret. I våre dager, melise mest kjent som et avslappende middel. Og styrkende ved angst, mild depresjon, rastløshet, irritabilitet og søvnvansker. Så hvis du tar en kopp te før du sovner, så garantert god nattsøvn. Og det trenger ikke så mye pleie i hagen din. Det vokser helt for seg selv. Te av sitronmelise. Veldig god mot feber, migrene, svimmelhet og øresus. Den er også veldig god middel mot virusinfeksjoner. Du blir frisk fortere hvis du drikker melisa-te når du er forkjølt eller ha influensa. Olje fra sitronmelise og selve sitronmelise veldig godt mot kvalme og virker godt på fordøyelsessystemet vår. Og en av de beste egenskapene av sitronmelise er at ingen bivirkning. Urten kan regnes som trygg og bruke under graviditet og amming. Nå skal jeg plukke oregano. Det er flere årlige planter den også. Som sitronmelise. Den har jeg litt fornyet i år. Jeg har kjøpt ferdig plante og plantet litt på siden av den som jeg hadde fra i fjor. Så jeg tror ikke han klarte den frosen som var i vinteren. Men jeg har allerede høstet litt, og nå skal jeg høste siste gang før han skal gå til søving på en måte. Hvile seg før våren. Den blir høversatt som
helse, medisin, helt fra middelalderen. Og den er universal middel. Det kan brukes for alt. Veldig god på mage og gale problemer, kolikk, diaré, kvalme, forkjølelse, influensa, hoste, bronkitt, astma. Ja, masse sår i halsen, artrit, sjøsyke, tannpine, allsidig plante. Jeg tørker det og skal bruke i te, så forstyrker alt som finnes i kroppen min. Oregano er veldig god krydder. Mat, så brukes veldig mye i sånn Middelhavets kultur. Urten gir veldig god smak på forskjellige retter. Pastaretter er veldig godt på egg, fisk, sopp. Nå skal jeg tørke den og bruke bare i matretter og i te. Alle mine krydderplantene jeg lufttørker, for ikke de skal miste den fantastiske luften. Ikke i oven. Det tørkes veldig godt, og da kan du bruke hele året. I tørr tilstand så kan du bruke det i 2-3 år, hvis det ligger i hermetisk glass eller hermetisk oppbevaringsboks. Best å ha det i hermetisk glass. Da taper ikke den fantastiske lukten. Det er enkelt å ha det i hagen. Det er enkelt å pleie den. Det trenger ikke så mye pleie. Kanskje gjødsle. Økologisk gjødsel. Par ganger i sesongen. Og da har du det. Jeg høster det 2 ganger i løpet av sommersesongen. Første gang jeg høster det i juni, slutten av juni, og nå er slutten av september. Og nå er jeg klar til neste år. Jeg setter det under terrassen og venter når våren kommer. Da kommer det ny skudd. I dag har jeg assistent med meg. Han liker lukta på plantene. Nå er det siste krydder i timian. Det er en av de eldste krydderurten vi kjenner. Hovedstoff i timian er timol, som er kraftig desinfiserende. Jeg skal plukke det bare øverste del. For ikke det blir skitten. Se hvor fine de er. Fantastiske. Jeg bruker veldig mye krydder i Norge, og det passer til nesten alle retter, spesielt kjøttretter, fiskeretter. Det brukes veldig mye i siden. Og vi må være veldig flinke å bruke det også, for det er fantastiske krydder. Det er virusdrepende, bakteriedrepende. Veldig god med forkjølelse. Hosteplage. Det finnes faktisk en par sånn pastiller som inneholder timian. Jeg skal bruke det i te og krydder. Jeg har høstet en gang. Du ser, jeg blir ikke så veldig stor andre ganger, men jeg må bare høste det, for det er slutten av september. Jeg tror ikke han blir noe særlig større. Og da kommer ni på våren. Det er fantastisk å ha flere årlige planter. Du trenger ikke å tenke på. Neste år kommer ni. Timian blir brukt i aromaterapi. Det er spesielt veldig godt for
mental utmattelse og kronisk angst. Jeg bruker det i tid. På min sånn helsetid. Hemmelig oppskriften. Så styrker jeg immunforsvar og hjelper. I vinteren. Og ikke bli syk. Fantastisk duft. Hvis du blir bitt av insekt, så kan du bare ta en sånn blad og gni, så da lindrer det. Timian gir lindring av reumatiske plager. Muskelsmerte. Tenk å ha det i hagen så mye. Det er så fint. Tørka selv. Alle kriderne. Du kan bruke i mat, eller du kan lage te. Bedre får du ikke. Så enkelt. Nå er det høstet og plassert under terrassen. For de kunne overleve vinteren. Det er viktig å vatne de av og til. Og hvis det blir veldig stor frost, da kan du dekke det med noen busker. For eksempel fra juletre. Ferdigtørket oregano, timian og mint. Du kan bruke det i te, eller du kan bruke det som krydder. Jeg skal bruke det i min helsete. Til vinteren.